Før vi går i gang med videoen, så vil jeg komme med en advarsel. Den består av 2 ting. Dette er ingen instruksjonsvideo. Den viser bare hvor jeg til de grader klarer å rote ting til. Så det er kun for sånn underholdning. Og dere som liker å skrike og rope til TV, mobil, PC, dere ser på YouTube, velkommen. Det andre er at da jeg begynte å filme, så startet jeg med å løse denne plusspolen på dynamoen, og jeg glemte av å ta av batteripolene. Det skjedde da en kortslutning. Fastnøkkelen kom bort i gods når den var på plusspolen, og det var gnist. Jeg har før det kommet bort i kamera, slik at det filmer bare himmelen i skogen. Så det er ikke med på kamera, men nå vet dere om det. Og det blir ikke nevnt i videoen. Jeg tror ikke jeg nevner noe i særlig grad. Og det er fordi at jeg ikke trodde det hadde så mye å si. Men kanskje det allikevel hadde det. Snurrfilm. Så vi så på videoen, så lyser ladelampa når jeg starter traktoren, og den lyser kun når traktoren er kald. Som vi også så fra tidligere vinter, så måtte jeg bryte i gang veftehjulet her. Jeg tror det er noe med kulelagrene, men jeg er veldig usikker. Så derfor tror jeg må bare prøve å åpne den og så se hva som er galt. Og i likhet med alt annet på kanalen her, så har jeg ikke gjort det her før. Så dere får bare være tålmodige med meg. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal gripe det an det her, hvor jeg skal begynne. Men kanskje bare begynne med å få av det her. Høre om det er noe ulyd. Egentlig ikke. Og den spinner jo veldig lett nå. Så man skulle ikke tro at det var noe galt. Og man skulle tro at kanskje det var beltet som sklei på. Men vi så jo at jeg måtte jo bryte det løst. Bryte hjulet løst. Skal vi se. Prøv å bare få det her demontert. 24 millimeter. Ja, det var noe heftig med rust i hvert fall. Ja, det er bra med røst her. Oi. Så det spørs jo om man får av den her. Ta og ha litt VD40 her. Jeg får la det
bløytes litt. Spørs om vi kommer å varme det her opp. Jeg tror det er aluminium. Og som vi vet, aluminium og stål, det går jo ikke så godt i lag. Jeg tror det ikke blir å gå så bra. Jeg får liksom ikke noe ned imellom her heller. Nei, jeg tror nok det der er feil måte å ta den fra hverandre. Jeg tror nok jeg må splitte den først. Ja. For det siste jeg vil gjøre er å ødelegge noe. Bra rustet. Som dere sikkert så var det jo ganske dårlig vær ute også. Jeg har kjørt en runde med fresen bare for å holde veien sånn delvis åpen, sånn at jeg kommer av gårde og henter eventuelt deler, hjullager eller noe sånt, om det skulle være nødvendig. Den må vi la. Børstene ser noe grei ut. Mye rust inni der, ser jeg. Jeg vet ikke om dere ser det, men det er en god del rust. Jeg tenker meg den der må av. Det er det som er det fine når man ikke vet hvordan ting fungerer. Når man demonterer det, så finner man det ut. Ok. Hjullageret der kjennes helt fint ut. Jeg tror problemet her er rust. Jeg tror det er det som gjør at han låser seg. Hvis jeg hiver den i presser, klarer jeg da å presse ut den her. Kulelagrene, de høres helt fine ut. Og her er det ganske så slitt. Men han lader jo, det gjør han jo. Jeg tror jeg skal bare gjøre rent det her, og så får vi se. Kunne jo selvfølgelig ha presset ut det her. Jeg tror kanskje jeg gjør det, sånn at jeg får 100%. Det ser ikke bra ut. Oi, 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 oi. Oi, Når jeg gjør det på denne måten, så får jeg for mye press på senter, som igjen kan gjøre at det sprekker i godset. Det her er jo bare støypaluminium, tror jeg.
Nesten ute. Jeg merker han går litt kjeft ut. Jeg tror jeg har ødelagt noe. Jepp. Ødela den. Det er nok godt mulig at jeg har gjort en kjempetabbe nå. Enten så er det min feil, eller så er det russen sin feil. Eller så er det begge delene. Mest sannsynlig min feil. Det her dekselet her, det skal jo skrues fast her. Som vi ser så er det bøyd. Holdene er ødelagt. Jeg måtte kutte den her for å få den av. Og det er jo sånn at man skal jo kunne slå av, eller slå ut hjullagret. Bare rett og slett kakke det den veien, sånn at det kommer løs. Og da skal hjullagret gå av skaftet her. Men det er så mye rust her i området, at hjullagret rikker seg ikke på den måten. Ikke fikk jeg til å få noe verktøy bakom for å presse kun på hjullagret. Så det jeg må gjøre nå rett og slett, det er å få av hjullagret her, få bort den her, lage den ny, og bare montere det. Jeg må se om jeg har skruer som passer, for de her skruene, de er bøyd. Så man lærer så lenge man lever. Sånn. Jeg skal ta og lage et nytt sånn her. Så skal jeg gjøre rein den her. Jeg tror det er den her som gjør at han ruster fast, rett og slett. Så jeg skal gjøre det godt rent det her. Se, vi har rustende inni her også. Så ja. Jeg må gjøre det litt rent. Da har jeg fått gjort litt arbeid, og jeg har laget til den her. Jeg har brukt den her som mal. Er den her perfekt? Nei. Blir den fungere? Ja. Jeg brukte dremmel med kutterskiver og en fil. Det er jo ikke helt rundt, det er ikke perfekt, men det fungerer. Det gjør jobben sin. Den originale var 1,4 mm tjukk. Den her er 1,2. Jeg hadde ikke 1,4 mm tjukkelse på stål. Og så lager jeg nye bolter eller skruer. Jeg hadde dessverre ikke M5 med 0,8 stigning og Philips haug på. Så det blir hex 8 mm. På den her så var det fryktelig mye med rust. Det var ordentlig sånn tjukt skall av rust. Og det har jeg fått tatt med en grov sånn her roterende stålbørste. Og passe på å ikke gå for dypt i det, at man tar stål. For det er jo ganske små toleranser i det her greiene. Så ettersom jeg forstår, ettersom jeg har hørt, ikke ta meg på det ordet. Men i hvert fall. Så jeg har fått gjort det rent, og det ser høvelig greit ut. Inni her var det rimelig mye rust. Spesielt den delen som var nederst, altså som sto nedover. Der hadde det samlet seg en god del fukt, og
lager en god del rust. Så, men der på toppen, der som toppen av dynamoen er, der var det ikke så mye sånn rust. Hva er så planen? Vel, jeg har egentlig ikke noen plan, for jeg vet ikke helt hvordan det her skal gå sammen, uten å ødelegge noe. Så her må jeg bruke litt høye. Og det kan by på utfordringer. Men i hvert fall, planen er å presse inn kulelagret. Og så sette den på, skru den fast med de skruene, og så da presse den her ned på. Og det er liksom det som er planen nå. Jeg vet ikke om det er rett metode, men jeg får bare prøve. Og det som er litt snodig med denne dynamoen, for alle de videoene jeg har sett der de demonterer en dynamo, så skrur de av skruene her. Men da er det som regel 4 skruer. Mens her så er skruene skrudd den veien. Så man kommer liksom ikke til når den står sånn. Så man får liksom ikke skrudd løst. Så jeg tror nok jeg gjorde det rett, men at det var så mye rust, at det satt så veldig, at det var derfor det ble ødelagt. Men jeg gjorde kanskje feil, kanskje ikke. Uansett, nå presser vi inn det her i kulelagret. De stikker veldig mye opp her. Det er liksom 4 millimeter. Vi ser han er ikke mye rund her. Jeg tror vi bør være klar av de boltene, for ser det her er ca. 5-6 millimeter her. Så jeg tror det skal gå greit. Da presser vi den på. Sånn. Jeg synes ikke han gikk helt ned på. Jeg kan jo ta den av nå. Det kunne jeg jo ikke før. Så, ja. Ups. Hvordan vei var den skulle stå? Jeg glemte å merke av på godset her, lage noen merker. Det er jo en vanlig praksis, men jeg glemte den. Så jeg må ta og kikke litt, og så se. Sånn blir det. Det er greit å ha jukselapper.
Så kanskje jeg må presse den på plass først. Kanskje jeg får den inn her. Yes. Det gjør jeg. Da kan jeg jo line den opp, og så bare presse den på. Det kan jo være at det lar seg gjøre å trekke den på plass med skruene. Men jeg vet ikke om jeg har lyst til å gjøre det. Tilfelle råtefølge. Jeg synes jeg har ødelagt nok allerede. Så jeg bare setter den sånn i pressa. Så presser jeg bare ned her. Så vi får den sammen. Det orker jeg ikke filme. Nå er det blitt mørkt ute, og jeg orker ikke begynne å rigge opp lys for å filme når jeg monterer det her. Så jeg blir å montere den, og så kommer jeg tilbake når jeg er klar for testing. Jeg monterte det her i går, og skulle teste det ut, men det var fritt for strøm på batteriene. Så jeg satt batteriene på lading, og i morges så satt jeg på motorvarmeren. Så gikk jeg ut etter en stund, vridde nøkkelen, og jo da, den startet. Men den lader ikke. Ladelampa lyser når traktoren går. Jeg prøvde å øke og senke turtallet, hjalp ikke. Reimhjulet går, og viftereima snurrer sånn som den skal. Så jeg tenkte med meg selv, ok, her må det være noe feil. Så jeg tok da med meg dynamoen til et elektroverksted. For jeg har ikke så mye peiling på bilelektro, så jeg lar de andre så kan de der få lov å undersøke og teste. Så jeg tok den med, som sagt. Han målte diodebrua, alt i orden. Regulatoren, litt sånn usikker. Så dro jeg til et traktorverksted, fikk kjøpt en regulator. Ikke samme delenummer. Men 70 ampere, 14 volt ladestrøm. Fysisk like stor. Jeg har ikke montert den. Men jeg har montert den dynamoen. Og har testet. Og da var det bare klikk, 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 klikk. Han slår ikke inn. Jeg har bare tatt og prøvd å rikle på den ledningen. Den røde ledningen her. Så vi får se om det fungerer nå. Jeg håper det. Jeg krysser fingrene. Som vi ser så lyser ladelampa. Jeg har kjørt den litt på termostarten nå. Vi tester. Ja. Det fungerer.
Og nok en gang så sitter jeg her og flau. Det var altså bare den røde kabelen der som var kanskje ikke løs, men at det noe der som ikke helt stemmer. Men der ser vi hvor fort det kan eskalere. Så jeg har i hvert fall lært at jeg skal ikke drive med noe skiftnøkkel eller fastnøkkel bak på en dynamo når jeg ikke har koblet av batteriet. Jeg har også lært at å drive og presse på ting som ikke jeg vet helt hvordan satt sammen, heller ikke lurt. Jeg håper jo det at dere har lært litt ut av det her også. Det nok sikkert mange av dere som rister på hodet og sier, herregud for en idiot, han kan jo ingenting. Vel, la meg si det slik at det gjennomgangstonen i denne kanalen. Og jeg tenker at prøver man ikke, så får man ikke til. Så det synes jeg veldig greit å ha med seg. Jeg ønsker å takke alle dere som svarte på Facebook-posten min der jeg spurte om tips og råd. Jeg ønsker også å si til enkelte av dere at det nytter ikke å skrive med caps lock og være ufin til hverandre. Det helt meningsløst, så bare kutt ut med akkurat det. Men tusen takk for alle innspill. Det setter jeg pris på. Sett også pris på at dere abonnerer på kanalen, at dere skriver en liten kommentar. Trykk gjerne liker og ring den bjella, så får dere et varsel når jeg laster opp neste video. Takk for at du så på.